Tema for denne timen er altså ordene fra den gamle kirkebønnen. Du oppdrar oss for ditt rike ved kors og trengsel. Og med dette så tematiserer den gamle kirkebønnen en sentral sak i evangelisk-luthersk teologi. Det som vi kaller korsets teologi. Et uttrykk som Luther formulerer i forbindelse med disputasen i Heidelberg i våren 1518. Dette er en disputas som er et helt sentralt stykke i hele den lutherske tenkemåten, og vi skal se litt nærmere på den etter hvert. I den salmen som vi gjerne nærmest kaller den lutherske nasjonalhymnen, «Vår Gud, han er så fast en borg», så er jo dette en salme Luther har diktet over Davids salme 46. Gud er oss en hjelp i trengsel, funnet såre stor, står det i første verset i salme 46. Og noe av det som er et hovedpoeng i dette verset, det kommer ikke så godt frem i oversettelsene, eller i de fleste bibeloversettelser. Det er nemlig satt inn et komma som utydeliggjør sammenhengen. Der poenget er følgende. Det er i trengsel Herren finnes såre stor. Det sier noe om trengselens rolle og betydning i det kristne liv. Og nettopp dette er noe av tematikken i Heidelberg-disputasen som Luther altså står for i 1518. En disputas, det var noe som i samtiden var en invitasjon til akademisk samtale. Luther var jo leder for augustinerbrødrene i området, i dette området i Sachsen i Tyskland, og i hvert tredje år brukte augustinerbrødrene å samles i Heidelberg. På det vanlige sted står det i innbydelsen til disputasen, for å drøfte ulike teologiske spørsmål. Og dette året, våren 1518, så er lederen for augustinermunkene, han har bedt Luther om å lede den sentrale disputas, som altså skal være en samtale om sentrale teologiske temata. Det underlige med denne disputasen er at her finner vi ingen gjenklang av det som var offentliggjort i avlatstesene to måneder før jul, året før. I stedet er disputasen inneholder 40 teser som vitner om et avklaret og dypt teologisk en dyp teologisk avklaring for Luther sitt vedkommende. De 28 første tesene, de er teologiske teser som handler om fundamentale forhold i teologien og det kristne liv. De siste tesene er filosofiske teser, der Luther blant annet gjør opp med Aristoteles. Vi skal ikke beskjeftige oss med disse. Men i tesene så er det da slik at de er innledet eller indelt på det vis at de 12 første tesene, de handler om loven, på
på forskjellen på menneskets gjerning og på Guds gjerning. Tese 13-18 handler så om problemet med viljens frihet. Og her foregriper Luther det som senere behandles langt mer inngående i boken om den trellbundne vilje, som kommer 7 år senere i 1525, og er et gjensvar til Erasmus sitt angrep på Luthers teologi. Men allerede nå, i 1518, har Luther et helt avklaret forhold til problematikken. Og så i tese 18-24 er det Luther tar opp det som senere er samlet under betegnelsen forholdet mellom korsets teologi og herlighetens teologi. Og her står vi overfor noe som er et enten eller i teologien, og samtidig noe som i luthersk tro er en avgjørende tolkningsnøkkel til hele det kristne liv. Uten dette vil en komme til å stå i villrede i forhold til hvorledes Gud styrer, leder og arbeider med oss i det kristne livet. Det kristne liv er et liv under korset. Hva innebærer det? Det er dette Luther behandler i disse tesene, og det er noe som er vel verd å stanse opp for. Innledningsvis så kunne vi peke på noen sentrale bibelord som vil peke oss inn imot temaet som vi her skal ta opp. Først apostelgjerningen i kapittel 14, der vi hører om Paulus på slutten av sin første misjonsreise. Da reiser han tilbake samme veien som han reiste ut, og gjester menighetene som er blitt til gjennom hans misjonsvirksomhet. Og så sammenfattes hans forkynnelse som en forkynnelse til oppmuntring for menighetene, og så sies det at noe av det som han legger inn på menighetene her, det er: vi må gå inn i Guds rike gjennom mange trengsler. Vi må gå inn i Guds rike gjennom mange trengsler. Dette legges inn over de unge menigheter allerede fra starten av. Og dette er også noe av det som vi har hørt fra salme 92 lest. Salme 92 innledes jo med ordene: det er godt å lovsynge Herren og forkynne din miskunnhet om morgenen, din trofasthet om nettene. Og legg merke til dette: Herrens trofasthet forkynnes om nettene, det vil si når det er mørkt. Og det er nettopp dette, noe av dette, som er en grunnleggende side ved korsteologien. Det er et budskap som lyder inn i mørket. Og så fortsetter salmen med å tale om Guds gjerninger som en dåre ikke forstår noe av. For hva handler det om? Det sies: når de ugudelige spirer som gresset, så er det til deres ulykke. Den naturlige menneskelige tankegang er at når menneskene opplever medgang, gode dager, får seile livet seilas i maksvær, så det er et uttrykk for et tegn på Guds velsignelse. Nei, sier salmen. Når de ugudelige spirer som gresset, så er nettopp deres medgang det som fører til deres undergang. Dåren forstår ikke dette, sier salmisten. Men dette hører med til den visdom som vi lærer i Guds ord under korsets teologi. Nemlig at motgang, kors og trengsel, det kan være uttrykk for Guds velsignelse, mens medgang,
i alle forhold, det kan være uttrykk for det motsatte. Noe av dette er det altså korsteologien berører. Og vi skal begynne med der Luther begynner når han taler om korsets teologi, nemlig ved å peke på fortellingen i 2. Moseboks 33. kapittel, der vi hører om Moses som ber for Israels folk etter synden med gullkalven. Det er tre slike bønnekamper som Moses har for Israel etter fallet med gullkalven. Og i den siste bønnekampen så hører vi hvordan Moses trenger inn på Gud, inntil han til slutt ber: «La meg da få se din herlighet.» Og får til svar: «Du kan ikke se mitt ansikt, for intet menneske kan se mitt åsyn og leve.» Og så får Moses beskjed fra Herren: «Se, her er en kløft i klippen, still deg der. Så vil jeg gå deg forbi og holde min hånd over deg til dekket. Og når jeg er gått forbi, så vil jeg ta min hånd bort, så du kan se meg bakfra.» Altså, Moses får se Gud bakfra, men Herrens herlighet, Guds åsyn, får han ikke se direkte, for det kan intet menneske se. Og dette er jo en underlig tale. Og når Luther skal utlegge dette, så gjør han det ved hjelp av Paulus tale i 1. Korinterbrevs kapittel 1, der vi tar oss tid til å lese noen vers. For dette er et avsnitt som er uhyre sentralt i Luthers tenkning. Her skriver apostelen følgende, vi leser fra vers 18: «Ordet om korset er vel en dårskap for dem som går fortapt, men for oss som blir frelst er det en Guds kraft. For det står skrevet: Jeg vil ødelegge de vises visdom, og de forstandiges forstand vil jeg gjøre til intet. Hvor er en vis mann? Hvor er en skriftlærd? Hvor er en forsker i denne verden? Har ikke Gud gjort verdens visdom til dårskap? For da verden ved sin visdom ikke kjente Gud i Guds visdom, fant Gud det for godt å frelse dem som tror ved forkynnelsens dårskap. For jøder krever tegn, grekere søker visdom, men vi forkynner Kristus korsfestet, for jøder et anstøt, for hedninger en dårskap. Men for dem som er kalt, både jøder og grekere, forkynner vi Kristus, Guds kraft og Guds visdom. For Guds dårskap er visere enn menneskene, og Guds svakhet er sterkere enn menneskene.» Her er poenget at korset, Kristus på korset, er den sentrale Guds åpenbaring. Men så kan en stille spørsmålet: hva er det et menneske ser når han står under korset? Han ser en fattig tømmermann tortureres i hjel. Hjelpeløs henger han der, i pine og i smerte, og kan intet gjøre for å hjelpe seg selv. Han er sågar under Guds forbannelse, sies det i Galaterbrevet. Så det ytre øyet, det ser kun svakhet, det ser kun nederlag, det ser kun hjelpeløshet. Men i dette som for det ytre øyet ses så avmektig ut,
er det Gud overvinner synd, død og djevel. Gud åpenbarer med andre ord sin frelsende allmakt under svakhet og nederlag. Gud åpenbarer det som er livets mysterium og hemmelighet i døden på et kors. Slik åpenbarer Gud seg bakfra. Han åpenbarer liv gjennom død, allmakt gjennom avmakt, seier gjennom nederlag, herlighet gjennom kors. Det er å se Gud bakfra. Slik tenker Luther om dette, og disse ordene i 1. kor 1, det blir så å si nøkkelteksten som utlegger ordene i 2. Mosebok 33. Men Luther fortsetter med å si at på samme måten er det Gud virker og arbeider også i det kristne menneskes og i den kristne menighets liv. For dette som gjaldt den Herre Jesus Kristus på korset, det kommer også til å gjelde Guds måte å virke og arbeide på med sine her i tiden, her i verden. Det å være en kristen, det er å være under korset. Og så bruker Gud korset med det det innebærer. Smerte, motgang og lidelse som redskap i sitt arbeid med sine troende, med sin kirke. Du oppdrar oss med nød, med kors og trengsel for ditt rike, ba vi i den gamle kirkebønnen, og ber det fortsatt. Og så er dette altså Guds verktøy, når han arbeider i det troende menneskes liv. Det handler om dette, at når den hellige Gud arbeider, så er det alltid slik at han gjør to gjerninger, slik vi leser om det i Hannas lovsang i 1. Samuels boks 2. kapittel. Dette er også en tekst som Luther knytter sammen med det vi her er inne på. Herren døder og gjør levende. Han fører ned i dødsriket og opp derifra. Herren gjør fattig og gjør rik. Herren nedbøyer og han opphøyer. Han gjør alltid to gjerninger. Men disse to gjerninger er ikke slik at de er adskilt. De henger uløselig sammen. På det vis nemlig at han gjør levende ved å døde. Han gjør rik ved å gjøre fattig. Han opphøyer ved å nedbøye. Slik er disse knyttet sammen. Det innebærer at denne dødelse som vi her taler om, det blir kraftige redskaper i Guds hånd, sammen med den annen måte Gud har å døde på, den som han utøver gjennom sitt ord i loven og evangeliet. For lov og evangelium er også noe ved hvilket Herren døder og gjør levende. Dette er tematisert i 2. Korinterbrevs 3. kapittel, der apostelen peker på at loven har en dødende gjerning. Evangeliet er det som levende gjør. Og slik gjør Gud disse to gjerninger i en kristens liv. Den dødende gjerning er og blir helt avgjørende fordi gamle Adam skal dødes. Det er avgjørende med tanke på ikke minst det vi kaller for helliggjørelsen. Helliggjørelsen består ikke i at jeg under Guds lov prøver på å arbeide med selvforbedring. Helliggjørelsen handler i stedet om at Herren døder gamle Adam og skaper det nye livet gjennom evangeliet om sin kjære sønn.
Og slik til dette arbeid bruker han altså to midler. Loven i dens dødende gjerning, og trengsel, nød og kors, som han sender over oss i livet, i vårt kall. Dette er Guds redskaper, hvilket altså innebærer at det å oppleve motgang, det å oppleve nød, det å oppleve kors og trengsel, det er aldri for Guds barn et tegn på at Gud har glemt meg. Gud har forlatt meg. I stedet er det et tegn på at jeg er i Guds skole. Ja, kanskje vi skal få lov til å si som en av mine gamle lærere sa det, som var prøvet i mange ting. Gud har latt oss gå igjennom en skole med spesialpedagogikk. For dette er Herrens pedagogikk. Slik arbeider han i våre liv. Og derfor kan vi møte slike uttrykk hos mennesker som har begynt å ane noe av nettopp dette i den hellige skrift. Når kong Hiskia har vært inne i døden, og Herren har dratt ham opp av mørket og av graven, så synger han sin takkesang, ber sin takkebønn i Jesaja-bokens 38. kapittel, der vi leser: «Til fred ble meg det bitre, ja, det bitre, og kjærlig dro du min sjel opp av tilintetgjørelsens grav, for du kastet alle mine synder bak din rygg.» Og så legger vi merke til hvordan skriften altså uttrykker seg. Til fred ble meg det bitre. Vi vil ha fred ved det som smaker søtt. Det som smaker oss godt. Herren gjør ofte det motsatte. Han bruker det bitre som redskap i sitt arbeid med sine små. Til fred ble meg det bitre. Eller vi kan høre slik som vi leser det i den 119. salmen, der vi møter denne tematikken som noe som dukker opp i flere sammenhenger. I vers 67 i salme 119 står følgende: «Før jeg ble ydmyket, for jeg vil, men nå tar jeg vare på ditt ord.» Og fire vers nedenfor: «Det er godt for meg at jeg ble ydmyket, så jeg kunne lære dine forskrifter.» Og så enda fire vers nedenfor der igjen: «Jeg vet, Herre, at dine dommer er rettferdige, og i trofasthet har du ydmyket meg.» Ordet som er oversatt med å ydmyke, det betyr å bøye et menneske dypt ned. Herren har nedbøyet meg. Slik er det han arbeider, og han bruker ulike midler, ulike redskaper til dette i sin gjerning. Han bruker dette som et middel i det troende menneskes liv, og han bruker dette som et middel når han arbeider på et vantro menneskes omvendelse. Dette hører vi om ikke minst i Jobbs bok, i Elihus tale, som kommer fra vers kapittel 33 av og utover, så hører vi hvorledes Elihu peker på at Gud bruker trengsel, nød, møye og sorg som redskap til å omvende mennesker. Og så summeres det hele opp i det 36. kapittel i Jobbs bok, der det står i det 15. verset: «Du frelser den ulykkelige ved hans ulykke.» Legg merke til, det sies ikke «du frelser den ulykkelige fra hans ulykke», men det sies altså
du frelser den ulykkelige ved hans ulykke. Og slik blir trengsel og nød Guds redskap også når han arbeider på vår omvendelse. Dette er noe som hører med til Guds allmenne gjerning like fra syndefallets dag av. Og dette er avgjørende for oss å være klar over. Vi hører om vårledes etter fallet, så sies det i domsordene til Adam følgende: «Fordi du gjorde dette, skal jorden være forbannet for din skyld. Tårn og tistel skal den bære deg, og med møye skal du nære deg av den alle ditt livs dager.» Skaperverket og menneskelivet er lagt under forbannelsen fra den dagen av. Og til forbannelsens krefter i fallets verden hører alt det vi kaller ulykker, nød og trengsel. Sykdom, naturkatastrofer, ulykker og hva det nå måtte være, alt sammen. Det hører med til de forbannelsens krefter som er virksomme på vår jord etter fallets dag. Og vi skal være klar over at dette er Guds kraftige redskaper i hans hånd. Fordi, tenk deg motsatt, at Gud ikke hadde latt forbannelsen ramme jorden etter fallet, men latt Adam og Eva leve med velsignelse i sin synd, i sitt fall. Om så var, ville intet menneske kunne bli frelst. Da ville hele den falne menneskehet lykkelige reise mot fortapelsen, slik den tidligere danske statsminister en gang formulerte det. Vi er på full fart mot avgrunnen, men vi reiser på første klasse. Nei, Gud har latt forbannelsen ramme fallets verden, for at disse forbannelseskreftene skal være det virksomme middel ved hvilket Gud søker å stanse løpet mot avgrunnen, stanse Adam i hans forvirring, få ham til å besinne seg. Og så lyder det som vi har hørt det i Jobbs bok: «Du frelser den ulykkelige ved hans ulykke.» Dette blir Guds redskaper, som altså blir en del av hans arbeid og virke, for at han kan nå inn og gi sine små del i velsignelsen i Kristus Jesus. Og så kommer velsignelsen til Guds folk, ofte i forkledning, ofte under kamp, ofte under strid. Men dette innebærer at det kristne liv kommer til å bli et liv som leves i en dobbelthet. Nøyaktig slik som vi sang det i Kingo sin salme nå innledningsvis: «Aldri er jeg uten våde, aldri dog foruten nåde.» Den kristne liv er slik at vi er sørgende, men alltid glade. Det er en dobbelthet i det kristne livet, og denne kommer vi ikke utenom. Det er en dobbelthet som ofte kan synes paradoksal, ja nesten ubegripelig, men som også henger sammen med dette, at et kristent menneske lever i, så å si, den dobbelthet eller splittethet, at han er samtidig synder og rettferdig. Det gamle mennesket er nærværende, det nye mennesket er også nærværende. Men for troen er det slik at leter jeg etter det nye mennesket i mitt eget hjerte, så finner jeg det ikke. Det jeg ser med mine øyne, det er det gamle mennesket.
prøver jeg å grave i mitt eget hjerte for å finne Kristus der inne, så finner jeg intet annet enn, ja, det gamle mennesket. For troen, den har det med seg at den griper det som ikke kan sees. Det er troens vis. Vi vandrer ikke i beskuelse. Tro er overbevisning om ting som ikke sees. Dette var et av Luther sine yndlingsord i den hellige skrift. Og nettopp i Heidelberg-disputasen så understreker Luther også at for at det skal bli plass for troen, er det nødvendig at det som skal tros skjules. Så er det da slik at den rettferdighet du eier for Gud, den er skjult. Du ser den ikke. Det er en rettferdighet som Luther kaller for en fremmed rettferdighet. Det er en rettferdighet som ikke består i noen kvalitet i ditt eget hjerte, og som du kan kartlegge ved å ransake deg selv. Men det er en rettferdighet som består i at du eier personen Jesus Kristus. Han er din rettferdighet. Han er ditt liv. Og så må du tro det løfte Gud har gitt deg. I ham eier du den fullkomne rettferdighet og renhet, men ikke i deg selv. Og derfor skal troen lære oss stadig å rette blikket bort fra oss selv, bort fra våre egne hjerter. Her er det en vesensforskjell på kristen tro og all annen religion og religiøsitet. Det som kjennetegner den naturlige menneskets religiøsitet er nettopp den at den skuer innover, inn i sitt eget hjerte. Meget typisk for, og karakteristisk for dette ser du i indisk religion, der man taler om det tredje øyet. Det tredje øyet, det sitter i pannen, men typisk nok, det er et øye som ikke, som våre to andre øyne, skuer ut i verden, men det tredje øyet skuer innover. Den kristne tro skuer ikke innover. Den skuer utover. Den skuer til Guds ord og til hva vi eier i Guds løfte om Jesus Kristus. Og så klynger den seg til dette løftet og er avhengig av å få høre dette løftet på ny og på ny. For det er liksom med dette løftet at når du har hørt det, så kaller det frem livet, frimodigheten, håpet og troen i ditt hjerte. Men så glipper det, og så må du høre det på ny. Derfor er det nettopp at den kristne tro er en tro som er det vi kaller for en nådemiddelkristendom. Vi trenger å være slike som stadig på ny kommer sammen der hvor vi får dette løftet. Får dette løftet rakt oss. Rakt oss i evangeliet, i ordet og i sakramentene. For jeg lever av det som skjenkes meg utenfra. Ikke av min eventuelle indre åndelighet som jeg prøver stadig på ny å etablere for å ha noe å tenke på. Derfor sørger den levende Gud for å døde min fromhet. Han sørger for å døde min kristendom, så jeg ikke får til å leve som kristen. Han sørger for at jeg stadig på ny får denne opplevelsen av at jeg får det liksom aldri til. Og så blir jeg avhengig av han som kommer til meg utenfra, med sin rettferdighet, med sin nåde, for intet. Dette er Guds gjerning. Dette er Guds arbeid. Jeg tenker at vi avslutningsvis skal lese en tekst fra Det gamle testamentet som taler om noe av dette Guds virke. Det er fortellingen i 1. Moseboks 32. kapittel.
där vi hörer om Jakobs kamp med Gud. Det är en text som många en bibelläsare har undrat sig över. Vad är det mån denna texten innebär? Vad är det mån denna texten vill fortälla oss? Den synes likesom ganska obegriplig. Vi läser i Första Mosebok 32 och fra vers 24. Jakob var så alene tillbaka. Där kom där en man och kämpet med ham helt till morgon grydde. Da man så att han inte kunde övervinna ham, rörte han vid hans hofteskål. Och Jakobs hofteskål gick av ledd mens han kämpet med ham. Och han sa, slipp mig, för morgon gryr. Men Jakob sa, jag slipper dig icke utan att du välsignar mig. Då sa han till ham, vad är ditt namn? Han svarte, Jakob. Han sa, du skall icke längre heta Jakob, men Israel. För du har kämpat med Gud och med människor och vunnit. Då sa Jakob, jag ber dig, si mig ditt namn. Men han svarte, varför spör du om mitt namn? Och han välsignet ham där. Jakob kallte stedet Pniel, för, sa han, jag har sett Gud ansikt till ansikt och ända berget livet. Och solen rant, nettopp som han var kommit förbi Pniel, men han haltet på sin hofte. Det som är viktigt att vara klar över, det är att denna berättningen, den sammanfattar hela Jakobs liv i en sum. Jakob har på detta tidspunkt varit 20 år hos Laban. En tid som har varit mycket tung för ham, full av trängsel. Han måtte ju flykte för Esaus hat, efter att han hade bedrad Esau för farens välsignelse. Men på Guds ord och löfte vänder Jakob så tillbaka till det land Herren har lovat att ge Abraham, Isak och så Jakob själv. Men det som är problemet med den gode Jakob, det är att själv om han äger Guds löfte, så har Herren aldrig riktigt kunnat få slippa till hos ham. Det står, där kom där en man och kämpat med ham. Slik detta formulerat så känner vi att Jakob till att börja med inte förstår vem det är han har med att göra. Vem det är han kämpar med. Och detta är också Jakobs liv i en nötskal. Han känner inte att han har kämpat med Gud hela sitt liv. Han tror att han har haft med människor att göra. Människor som ville bedra ham för välsignelsen, Esau och Isak. Eller Laban som stadig var efter ham och förändrat hans lön mer än 10 gånger, slik vi kan höra det. Men det är inte människor han har haft med att göra. Det är Gud han har haft med att göra hela vägen. Han har bara inte visst det. Och så lyder det vidare. Då han så att han inte kunde rå med ham. Gud kunde inte rå med Jakob. Det står senare en räcke gånger i Moseböckerna om Jakob och Jakobs efterkommare. Du är ett hårnacket folk. Och det gällde Jakob också. Han var hårnacket. Gud kunde aldrig riktigt rå med ham. Alltid visste Jakob att sno sig. Alltid visste han att finna en väg. Så han icke skulle behöva att böja sig för han som är Herre.
Og så er det Gud må gjøre dette som blir vendepunktet. Da han så at han ikke kunne rå med ham, slo han ham på hofteskålen, så hoften gikk av ledd. Når du er i kamp, og hoften går av ledd, da er du tapt. Da er du hjelpeløs. Det er så smertefullt at du overhodet ikke verken kan fote deg, eller gjøre noe annet. Du ligger der. Og så, mens Jakob ligger der hjelpeløs, utslått, står det at morgenen gryr, og Herren later som at nå vil han forlate ham. Men nå skjønner Jakob hvem det er han har med å gjøre. Og nå holder han fast. Jeg slipper deg ikke uten at du velsigner meg. Det er den bønnen Gud har ventet på fra Jakob, hele Jakobs liv, men som aldri har lydd. For hele livet igjennom så har Jakob sørget for at hvis Gud ikke velsigner meg, så skal jeg sørge for velsignelsen på egen hånd. Han har alltid fikset ting, alltid funnet utveier. Midlene, det var underordnet, han brukte gjerne svik og bedrag om så var, bare han kunne få egen vinning og egen fordel. Han visste å velsigne seg selv. Men nå begynner han å ane. Det jeg trenger er Herrens velsignelse, intet mindre og intet annet. Jeg slipper deg ikke uten at du velsigner meg. Men Gud kan ikke velsigne Jakob før det er gjort opp. Og derfor lyder det fra Herren som svar på dette. Hva er ditt navn? Det samme spørsmålet lød til Jakob 20 år tidligere, når han sto inne hos sin blinde far. Hva er ditt navn? Og så var bedraget der. Jeg er Esau, din førstefødte. Navnet Jakob betyr bokstavelig han som holder i hælen. Han som vet å sno seg. Bedrageren. Lurendreieren. Det er det navnet bærer i seg. Og nå må Jakob svare sant. Jeg er Jakob. Jeg er bedrageren. Jeg er lurendreieren. Han må så å si møte sannheten om seg selv og sitt eget liv. Og nå lyder det ingen løgn på Jakobs lepper lenger. Jeg er Jakob. Og så kommer Herren med sitt løfte. Du skal ikke lenger hete Jakob, men Israel. Gud gir ham det nye navnet. Og det nye navnet, det er alltid det som er innbegrepet for at en er kommet inn i en ny status i forhold til Gud. Nå er Jakob blitt det nye mennesket. Og så sies det, og han velsignet ham der. Nå er det at Jakob får høre fra Guds munn, ikke bare at du skal hete Israel, men du har kjempet med Gud og mennesker og vunnet. Hvordan vant Jakob? Ved å lide nederlag. Han ligger der hjelpeløs. Men dette nederlag kaller altså den levende Gud som han kjemper med her for Jakobs seier. Slik er det han kommer igjennom. Slik er det Herren kommer inn i livet hans og forbli Jakobs Gud på alvor. Du skal ikke lenger hete Jakob, men Israel. Og så rinner solen. Og dette er jo også dypt symbolsk, at nå rinner solen i Jakobs liv.
For slik er det også med hvert Guds barn, at når man får lov til å komme inn der, der Herren lar seieren rinne ut av nederlaget, da begynner et menneske å forstå at korset er velsignelsen. Det er Guds hånd der han kommer meg til frelse og til hjelp. Og så gjelder det også for en Jakob: til fred ble meg det bitre. Og så kan Jakob krysse Jordan. Så kan Jakob deretter møte Esau. For nå kan han møte Esau, så må han jo også møte sin fortid. Men han kan møte sin fortid, for nå er det gjort opp med Herren sin Gud. I en av Svein Elling sine salmer lyder det i et vers: du skal seire ved å tape. Og det er nettopp det som skjer med Jakob. Det er nettopp det som skjer når den levende Gud legger korset inn over oss og våre liv. Og så blir det å være et kristent menneske, det er å leve i denne dobbeltheten. Vi er bedrøvede, men alltid glade. For midt under korset, så er jeg ved livet, så er jeg ved lyset, så er jeg ved frelsen. Dette er det kristne liv her i tiden, og dette er våre kår. Dette er også det eneste realistiske syn på livet. For Gud, vår Gud, han er virkelighetens Gud. Ære være Faderen og Sønnen og Den hellige ånd, som var og er og være skal en sann Gud, høylovet i evighet. Amen.